Hvor langt er dere kommet nå? Vi nå også, når vi setter over til Chateau Neuf, der innsatsvillige artister tripper i kulissene. For nå er det klart for årets norske Melodi Grand Prix. God aften, mine damer og herrer. Direkte fra Chateau Neuf i Oslo, Melodi Grand Prix. Programleder Elbjørg Våge. Velkommen til musikkfest, til den 27. norske Grand Prix-finalen. Både dere som sitter her i Chateau Neuf, og alle dere hjemme i stuene. 10 flunkende nye norske melodier skal konkurrere om seieren. Og vinnermelodien skal forsvare de norske fargene i den internasjonale finalen i Brussel. Det skjer 9. mai. Og vinneren, den skal kåres av en folkejury med 77 medlemmer. De sitter spredt rundt på 7 av NRK sin distriktskontor, fra Tromsø i nord til Kristiansand i sør. Og 6 av de 10 melodiene, de er plukket ut blant innsendte bidrag. I tillegg har NRK invitert 4 artister, som stiller enten med egne melodier, eller med melodier de har fått andre til å lage for seg. Og her på scenen, 13 dyktige musikere med sin kapellmester Terje Fjern. Melodi A. Hemmelig drøm er laget av Knut Koppang. Han har komponert, skrevet tekst og arrangert. Og vokalist Tor Endresen fra Bergen er en av de inviterte artistene. Han startet sin musikalske karriere i et lokalt danseband i Bergen som heter Salex. Nå utgjør han sammen med trommeslager Paul Tofsen, duoen Tofsen. I kveld har de med seg et par til fra bandet sitt, Are Selheim og Kjell Larsen. Tor Endresen er en artist som elsker å reise på turné, og når han ikke turnerer, da jobber han i Bergen for andre lokale danseband for at de skal få noe å gjøre på. Her er han med melodi A, Hemmelig drøm, Tor Endresen. Fra et håp til en håpløs situasjon, kan ikke si hva vi føler, men før du står. Så alt jeg gjør er tappe bort tid på en drøm. Høstmørket trenger seg på igjen. Tapper bort tid på en håp.
diskretion. Gå av tid for å glemme, men før du står opp og går din vei, er det en ting som du må svare meg. Om en stund kan jeg få ringe deg, vet han er der, så alt jeg gjør. Hverandre er laget av Stavangermann og Totning Per Røyse. Egilmund Iversen har arrangert melodien. Og dermed er det klart for enda en 20-gutt fra Bergen, Egil Eldøen. Mannen som blant annet har turnert sammen med den kjente amerikanske stjernen Randy Crawford. Egil har jo sitt spesielle kjennemerke da, et stort krusete hår, og så er han alltid litt charmerende skjegget. Han påstår selv at han er noe mer lavmælt enn bergensere flest, men han tar det igjen i sangen. Her er melodi B, til hverandre, Egil Eldøen. Her er vi på hvert vårt vis, på hver vår måte. Prøver å gi litt av oss selv til hverandre. Vi rekker ut ei hand. Der kanskje å få et blikk, et smil tilbake. Overalt finnes så mange som trenger litt av vår tid. Nisje meg me
kan vi berga i det svavelde kanske. Kvart vårt vis på kvar vår måte. Röver och i lindan på kön till varandra. Kön om vi ofta är i tvivl. Kan det nesten se ut til at vi er kommet inn i en steam? Neste artist ut, Kjersti Bergesen, er nemlig også fra Bergen. Kjersti er også en av de inviterte artistene, og hun valgte en melodi som Harald Gresdal og Tore Holm har komponert. Teksten har hun skrevet selv i samarbeid med Tore Holm, og melodien, melodi C, Go-Go er arrangert av Frank Visur og Terje Fjern. Kjersti har studert psykologi, sosiologi, mediekunnskap og massekommunikasjon. Hun har vært rockjente i 7 år, og for tiden er hun en av vokalistene i Bergensgruppen Secret Mission. Melodi C blir framført med fullt kor og orkester, og jeg vil gjerne få lov til å presentere koret. Der har vi Frank Ådal. Kari Gjerum. Amund Enger. Kari Iveland. Og Ståle Rasmussen. Og nå altså, melodi C, Go Go, Kjersti Bergesen. Dagene går og mine drømmer det samme. Alt for mange har gått denne veien i mange år, og en stund så jeg fremme.
begynner enda en gang. Melodi D i samme båt komponert av Amund Enger. Og han står her og smiler nervøst i koret der borte. Teksten har han skrevet sammen med Erik Hillestad, og melodien arrangert av Jens Wendelbo. Amund han dro til Stavanger for å finne sin artist, nemlig Sigvart Dagsland. Sigvart har lenge vært et godt kjent navn i musikerkretser. Han har vært korist for veldig mange kjente artister, og mange vil kanskje huske han fra den norske Grand Prix-finalen i Stavanger i fjor. Nå han i gang med å starte sin egen solokarriere. Sigvart ekte sittis. Han må synge på dialekt for at teksten skal ha noen mening for han, sier han. Her han i samme båt, Sigvart Dagsland. Så sitter på sin bar og lar tiden gå. Her andre som kjemper for en sak, de har et mål å nå. Her de som har nasen høyt i sky, og de som ser i golvet og tror de til bry. Det seiler i samme båt, like retter i dårlig vær. På sjøen det ligger vårt, samme kaffer og mål vi har. Kaffer et par time tar, samme kaffer, så må vi holde med ombord. Her de som må møte vår og sin mørke hud. Hele andre så leide etter mat hele livet ut. Her de så vil tvinge andre ned. Det blir ikke fred ombord før vi får rettferdighet. Vi seiler i samme båt, og sjøen er like vårt. Samme kaffe og hud og språk vi har. Samme kaffe vi veier det hvor vi drar. Samme kaffe så må vi holde fred ombord. Høyt himmel og øvrig stjernes vår ny står. Veldig kjekt publikum her i Chateauneuf. Det håper jeg at alle de som sitter hjemme i stuene og ser på får med seg stemningen her. Melodi mange millioner. Den komponert av Håkon Iversen. Han har skrevet teksten også sammen med kameraten sin Kai Jordal,
og Rolf Løvland har arrangert melodien. Da Håkon ble invitert til å delta i den norske Grand Prix-finalen i år, så var han ikke et øyeblikk i tvil om at han skulle stille med en av sine egne melodier. Håkon har solid musikalsk bakgrunn, han er musikkpedagog, og så er han statsautorisert jazzsanger. Han er nemlig den eneste mannlige sangeren i dette landet som har eksamenspapirer i jazzsang fra Musikkhøgskolen. Ellers har han solid Grand Prix-erfaring. Han har vært med i 3 norske og 2 internasjonale Grand Prix-finaler i koret, men nå altså i fremste rekke sammen med Morten Halle på baritonsaks og Torbjørn Sunde på trombone. Melodi er Mange millioner, Håkon Iversen. La det svinge, den største norske Grand Prix-suksessen gjennom tidene, har laget melodi F, Mitt liv. Og til teksten har han fått hjelp av Hanne Krog. Unge Kate Gulbrandsen, 21 år gammel, som skal synge melodi F, sier at det å få delta i den norske Grand Prix-finalen er det største som har hendt i hennes korte liv. Og det sier egentlig ikke så lite, for i fjor vant Kate en såkalt Golden Award i The World Song Popular Festival i Tokyo. Nesten sånn var det i alle fall. Og det er verdens største popfestival. Ellers så elsker Kate å danse, og hennes store drøm er å lage sitt eget show, der hun får utfolde seg både med sang og dans.
Her hun I en sang om seg selv, melodi F, Mitt liv, Kate Gulbrandsen. Hva har jeg å si? Kan jeg våge å gå frem? Tør jeg møte det? Har jeg nok å gi? Jeg må gripe sjansen nå. Til Jonas Fjell for å få laget sin Grand Prix-melodi. Ingvar Mo har skrevet teksten, og Morten Halle har arrangert melodien. Å snurre på barten må vel være et svært så velvalgt navn, eller en svært så velvalgt titel på Melodi G, Olavs melodi. For han må vel være mannen med Norges glaeste bart. Olav, han har flyttet fra hjembygden sin Sogndal til en av nabobygdene Førde I Sunnfjord, uten at han har spesielt dårlig samvittighet av den grunn. Her han med nyfrisert bart, Olav Stedje. Alle vi går på karneval, store og små på karneval. Lika å dansa, lika å ta seg litt ut. Lika å dansa, lika å ta seg litt ut. En bit så lett på kroken, jeg har gjort det før. Jeg burde svare nei takk når det kjempefeget spør. Er vi med på festen, sent I februar?
deg som ber meg komme, får alltid samme svar. Og vi er bra på karneval, går det nok bra på karneval. Sturra på vannet, sturra litt på vannet og se. Alle vi går på karneval, stora og små på karneval. Liga og dansa, liga og ta seg litt ut. Liga og dansa, liga og ta seg litt ut. Lystene sterke, og vilja skrar, så vil en alltid havne en stark karneval. Yngste deltakerne det i denne Grand Prix-finalen. 10 år er begge to, og de heter Silvia Maria Skidek og Petter Andreas Jørgensen. Og det var Petter Berg som hadde instruert dansen. Melodi H, Dialog, er laget, komponert og arrangert i alle fall av Tore Aas. Teksten er skrevet av Eivind Skjeie. Gruppen Catwalk, som framfører Dialog, er en nyskapning i anledning Grand Prix. Vesle Møy Sparre, Trude Haga, Ingrid Mæland, Øystein Vik og Jack Hansen, de spilte sammen i Cats på Det Norske Teater. Nå fortsetter de 5 samarbeidet på scenen her i Chateau Neuf. Og koreograf Runa Borge har de lånt med seg fra teateret. Dialog med Catwalk. Jeg fikk et smil da du gikk din vei. Det var et triks for å fange deg. I mine drømmer har du vært lenge. Nå må du få knus så du kan snakke med meg. Vi har lov. Din hånd før du gikk din vei. Så enkelt var det å fange deg. Jeg står og drømmer om det som hendte. Nå må du våkne så du kan danse med meg. Ditt er lov. Vent og si en dans. Ditt er lov. Og siden være sammen. Ditt er lov. Tror at du har fanget meg. Du kjenner alt jeg lever. Du
Melodi i Malene er tilegnet en liten pike på 4 år. Tekst og melodi Finn Kalvig. Melodien er arrangert av Bjørn Jørgensen. Finn er en av veteranene i bransjen. Han har 18 år bak seg som profesjonell musiker. Og blant annet så har han vunnet en norsk Grand Prix-finale tidligere. Det siste nye om Finn er at han skriver bok. En roman full av morsomheter og galskap med miljø hentet fra Oslo Østkant. Og denne boken den kommer til neste år. Ellers deler Finn skjebne med mange pappaer her i landet. Han er weekendpappa. Og sangen hans den handler om forholdet til datteren Mari Malene. Vær så god, Finn Kalvig. Hele dagen, og når månen ringer full, står hun på tærne og vil ha det. Hun lever sine drømmer. Hun står der, lyset strømmer. Hun har en grenseløs fantasi, og hun maler mine sanger. Og den verden hun lever i er fylt av lyse, vakre klanger. Hun ler og dyrker livet. Hun er trofast og hengiven. Malene, Malene, snart skal vi få ses igjen og danse under leiren. Malene, Malene, jeg elsker deg og smilet ditt. Skynd deg, kom tilbake hit, jeg ber deg. Jeg må få se deg. Alltid noe å gi, og hun gir deg det med glede. Og samme hva hun har å si, hun mener alltid noe mer. Hun er mitt lille anker. Hun fyller alltid mine tanker. Jeg må få se deg. Dans du, jenta mi. Dans du, når jeg blir. Dans du, jenta mi. Til min melodi. Dans du, jenta mi. Dans du, når jeg blir. Dans du, jenta mi. Den siste melodien i denne norske Grand Prix-finalen. Melodi J. Tru meg. Frank Alexandersen har komponert melodien. Han har skrevet teksten sammen med Tore Hansen, og Jens Wendelbo er arrangør. Frank med de blå øynene er fra Namsos, og han er trønderhåpet i denne konkurransen. Han er frisøren som har lagt saksen bort til fordel for musikken. Nå klipper han bare litt på å si sånn av og til. Han har laget en melodi om noe som mange gjør. Andre tenker på at de kanskje skulle ha gjort det, men de gjør det aldri. Og andre igjen, de gjør det gang på gang.
Her han, sammen med de guttene han reiser land og strand rundt med og spiller sammen med. Melodi J, tro med Frank Alexandersen. En klokke slår i tårnet i dag, den sønn for deg og meg. En sang om det å leve i lag. Og i dag vil jeg bevis for deg, så du kan si til meg at vi skal spille på samme lag. De 10 finalemelodiene i årets Grand Prix. Og det er like før vi slipper juryene til, men først skal vi forklare litt om dette jurysystemet. Der sitter altså 7 juryer rundt omkring i dette landet. De har 11 medlemmer hver, slik at folkejuryen til sammen har 77 medlemmer. Og jeg kan fortelle dere hvor de sitter henne, disse juryene. I Trondheim, i Bergen, på Elverum, i Stavanger, i Tromsø, i Studio 4 her i Oslo og i Kristiansand. Det skal være omtrent like mange kvinner som menn i juryene, og alderen er fra 16 til 60 år. Poengsystemet virker slik at den melodien juryen liker best får 12 poeng, nummer 2 får 10 poeng, nummer 3 får 8 poeng, nummer 4 får 7 poeng, og så går det nedover da, slik at nummer 10 får 1 poeng, men alle melodiene får poeng uansett. Og mens vi venter på at sekretæren for juryene skal gjøre seg helt klar, så skal vi få en liten forsmak på en av vårens musikaler her i Oslo, nemlig Guys and Dolls, som har premiere på Oslo Nye Teater 2. april. Guys and Dolls er skrevet av amerikaneren Frank Lesser.
Den hadde premiere i 1953 på Broadway. Og handlingen beskriver miljøet fra området rundt Times Square i New York på slutten av 1940-årene. I dette området krelte det av småkjeltringer, gamblere, smuglere og masse rart folk. Wayne McKnight, som danser og koreograf, han debuterer som regissør i Oslo med Guys and Dolls. Og her har dere tre av småkjeltringene. Per Christian Ellefsen, Sverre Benson og Oddbjørn Hanto som Max, Benny og Nydelig Nydelig. Hva de spiller på kino? Jeg skal fortelle deg hva de spiller på kino. En film om en Minnesota-kis som blir så forelsket i et Mississippi-kjei at han offrer alt og følger etter helt til Rino. Det der spiller de på kino. Hva står i Daily News? Skal si deg hva som står i Daily News. En historie om en fyr som ville forære sin kone en liten diamant, og derfor pantsatte han både bil og hus. Det står i Daily News. Hva det for noe som hender? Jeg skal si dere hva det som hender. Fullt av fyrer gror fast hjemme og glor på TV, mens de før slo seg løs ute blant venner. Det som stadig hender. Kjærligheten slår ut selv de beste, og jeg redd for at Nathan blir den neste. Yes, sir! Når en moden mann mister rett og forstand, så med trygg han skal sjekke seg for et kjær. Står han fram og venter i kull og snø, han så spikende sprø som bare en mann kan bli av en mø. Hvis en vanlig kar spenner alt det han har, og en kokk med to kokker og en lakei. Kall det fri, kall det kvaler, men jeg satser min siste dag at han gjør det for et eller annet kjei. Når en stortars kropp svarer penger nok stopp, så vær trygg, det blir minkende for et kjei. Når en boms går rundt med en blomsterbukett, ja, så har han det hett, en eller annen liten brunett. Når en fengselsfugl som slapp ut her til jul robber gullsmeden igjen, der saken grei. Kall det lyst, kall det laster, men jeg satser hver siste fjaster at han gjør det for et eller annet kjei. Satser en flis, så vær trygg, fyren satser nok på en kjei. Når en kar flyr rundt støtt i kjole og hvitt, ja, så har han det stritt, og så må han opparbeide kredit. Når en doven slask blir energisk og rask, tar seg arbeid og vandrer den svale vei. Kall det tap, kall det seier, men det satt så verst at jeg heier. Han kan gjøre det for et eller annet kjei, et kjei, et kjei. Han gjør det for et eller annet kjei. Og da er det like før avstemningen begynner. Dette her er ikke for å spenne dere på pinebenken, at vi drøyer den litt. Det er mer for at vi syns at alle sammen, både dere i Chateau Neuf og dere hjemme i stuene, og jeg og alle her oppe, syns vi trenger en liten reprise på melodiene. Så her kommer et kort utdrag av alle de 10 finalemelodiene. Hopeless, hemlig drøm.
streng diskretion. Då är tid där så lite i vår stå. Men om vi börjar i det små veldig, veldig spennende når vi har 10 så gode melodier. Før vi kaller opp første jury som sitter i Trondheim, skal vi kikke litt på tavlen her borte. På denne tavlen kan både alle som har fjernsyn og alle dere her i Chateauneuf følge med på poengsummen etter hvert så poengene trilte inn. Man sier vi ikke mer, vi bare anroper første jury og spør: Øystein Dylan Vardehaug, er du der? Ja da, er jeg her. Det var vel vanskelig dette her? Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si, men vi har gjort det bra her. Stemningen i Trønder-juryen er god? Ja, den er til å ta og følge på akkurat nå. Stemningen her også er god. Så da tror jeg at vi skal starte. Vær så god. Melodi H, dialog, 1 poeng. Melodi H,
1 poeng. Melodi B til hverandre, 2 poeng. Melodi B, 2 poeng. Dere må bare klappe. Kom igjen. Melodi C, Go Go, 3 poeng. Mye lyd her. Melodi C, 3 poeng. Melodi G snurrer på barten, 4 poeng. Melodi G, 4 poeng altså. Melodi A, Hemmelig drøm, 5 poeng. Melodi A, 5 poeng. Melodi I, Malene, 6 poeng. Melodi I, 6 poeng. Melodi D, I samme båt, 7 poeng. Melodi D, 7 poeng. Melodi J, Tru meg, 8 poeng. Melodi J, 8 poeng. Melodi F, Mitt liv, 10 poeng. Melodi F, 10 poeng. Og melodi E, Mange millioner, 12 poeng. Melodi E, Mange millioner, 12 poeng. Foreløpig altså melodi E i ledelsen. Vi har 6 juryer igjen, så det skal bli spennende å se hva som skjer. Tar vi ut Trondheim og sier tusen takk til dem, og så tar vi inn Tom Arne Mo i Bergen. Og der sitter det vel 11 patrioter som skal stemme til topps 3 bergensere. Ja, vi skulle vel ha litt å forsvare i Bergen, og juryens avgjørelse, den klar. Ja vel, da skal ikke vi drøye det stort lenger, for vi veldig spent på hvordan bergenserne har stemt. Melodi B til hverandre, 1 poeng. Melodi B, 1 poeng. Melodi J, Tru meg, 2 poeng. Melodi J, 2 poeng. Melodi H, Dialog, 3 poeng. Melodi H, 3 poeng. Melodi D, I samme båt, 4 poeng. Melodi D, 4 poeng. Melodi I, Malene, 5 poeng. Melodi I, 5 poeng. Melodi A, Hemmelig drøm, 6 poeng. Melodi A, 6 poeng. Melodi C, Go Go, 7 poeng. Melodi C, 7 poeng. Melodi E, Mange millioner, 8 poeng. Melodi E, 8 poeng. Melodi G, Snurrer på barten, 10 poeng. Melodi G, 10 poeng. Og til slutt, melodi F, Mitt liv, 12 poeng. Melodi F altså, 12 poeng. Og ledelse for Kate Gullbrandsen, 2 poeng foran Håkon Iversen. Nå begynner dette å bli spennende. Vi skal til Elverum, til Bodil Volmo. Hallo, hallo. Hvordan stemningen på Elverum? Den god og spent. Dere har liksom ingen bygdebarn å ta vare på dere, så dere fullstendig rettferdige. Ja, vi en upartisk jury. Ja, men det bra. Det veldig spennende her, så jeg tror bare vi får gå på. Kom igjen, Bodil. Melodi B til hverandre, 1 poeng. Melodi B, 1 poeng. Melodi A, Hemmelig drøm, 2 poeng. Melodi A, 2 poeng. Melodi D, I samme båt, 3 poeng. Melodi D, 3 poeng. Melodi I, Malene, 4 poeng.
Melodi I, 4 poeng. Melodi G, snurrar på barten, 5 poeng. Melodi G, 5 poeng. Melodi J, trume, 6 poeng. Melodi J, 6 poeng. Melodi E, mange millioner, 7 poeng. Melodi E, 7 poeng. Melodi F, mitt liv, 8 poeng. Melodi F, 8 poeng. Melodi H, dialog, 10 poeng. Melodi H, 10 poeng. Og melodi C, go go, 12 poeng. Melodi C, 12 poeng. Ser ut til at det sitter en bergensgjeng der borte, vet ikke jeg. Lederen I alle fall klar, det melodi F, mitt liv. Da sier vi tusen takk til Elverum og drar til Magne Frafjord I Stavanger. Og der der 11 jurymedlemmer som har gjort en god jobb nå. Det helt sikkert og rettferdig jobb, håper vi. Ja. Kommer det til å bli noen særlig forandring på dette her da? Ja, vi får vente og se. Vi begynner med melodi B til hverandre. 1 poeng. Melodi B, 1 poeng. Melodi A, 2 poeng. Melodi A, hemmelig drøm, 2 poeng. Melodi J, trume, 3 poeng. Melodi J, 3 poeng. Melodi G, snurrer på barten, 4 poeng. Melodi G, 4 poeng. Melodi F, mitt liv, 5 poeng. Melodi F, 5 poeng. Melodi H, dialog, 6 poeng. Melodi H, 6 poeng. Melodi D, I samme båt, 7 poeng. Melodi D, 7 poeng. Melodi I, Malene, 8 poeng. Melodi I, 8 poeng. Melodi E, mange millioner, 10 poeng. Melodi E, 10 poeng. Og da det vel ikke så mye å røpe når vi sier melodi C, go, go, 12 poeng. Melodi C, altså 12 poeng. Nå har det altså skjedd en liten forandring I toppen. Der står 3 juryer igjen. Dette blir spennende. Mange millioner. Melodi E leder altså med 37 poeng. Da skal vi fra Stavanger til Tromsø og Bård Gudmund Hansen. Ikke en eneste nordlending med denne gangen, Bård Gudmund Hansen. Hva kommer det av? Dere gjorde jo rent bo siste gang. Ja, la meg si det sånn at etter fjorårets dobbeltseier så har vi tatt oss et hvileår her oppe I Nord-Norge, men vi kommer nok sterkere tilbake. Da skal vi høre hva tromsværingene mener om artistene sørfra. Kom igjen. Ja, vi mener at melodi mange millioner skal få etter. Her sier det mye. Ja, melodi E altså 1 poeng. Jeg hører det liv der nede. Melodi A, hemmelig drøm, 2 poeng. Melodi A, 2 poeng. Melodi F, mitt liv, 3 poeng. Melodi F, 3 poeng. Og E og F ligger altså likt. Melodi J, trume,
4 poeng. Melodi J, 4 poeng. Melodi I, Marlene, 5 poeng. Melodi I, 5 poeng. Melodi B, Til hverandre, 6 poeng. Melodi B, 6 poeng. Melodi G, Snurrar på barten, 7 poeng. Melodi G, 7 poeng. Melodi D, I samme båt, 8 poeng. Melodi D, 8 poeng. Melodi C, Go Go, 10 poeng. Melodi C. Melodi C, altså. 10 poeng. Og da er det greit nok at her I Tromsø så mener vi at... Hva sa du? Her I Tromsø så er Melodi H, Dialog, kveldens suverene vinner, 12 poeng. Ja vel. Altså, Melodi H... Dialog fikk 12 poeng av juryen I Tromsø, men Melodi C, Go Go leder med 44 poeng, og vi hører hele tiden at det mange bergensere her. Nei vel, da det ikke det da. Men det mange som liker Melodi C I alle fall. To juryer til som skal avgjøre dette her, og vi sier hallo til Studio 4 og Andreas Diesen. Hallo. Ja, nå ja. Er vi spent. Ja, for å håpe at vi kan gjøre noe med spenningen. Ja, kom igjen. Melodi B, Til hverandre, 1 poeng. Melodi D, I samme båt, hadde jeg sagt, 2 poeng. Altså, Melodi B, 1 poeng. Og Melodi D, 2 poeng. Ja, og ja. Tru meg, J har 3 poeng. Melodi J, altså, 3 poeng. H, Dialog, har 4 poeng. Melodi H, 4 poeng. Og G snurrer på barten med 5 poeng. Altså, Melodi G, 5 poeng. Ja. I, Marlene. I Marlene, 6 poeng. Melodi I, 6 poeng. Og så det Melodi A, En hemmelig drøm, 7 poeng. Melodi A, 7 poeng. C, Go Go, 8 poeng. Melodi C, 8 poeng. Og F, Mitt liv, 10 poeng. Melodi F, 10 poeng. Og da har vi bare en melodi igjen. Melodi E, Mange millioner, 12 poeng. Mange millioner, 12 poeng. Det nok så tett I teten, altså Melodi C, Go Go, 52 poeng. Melodi E, mange millioner, 50 poeng. Og Melodi F, Mitt liv, 48 poeng. Og da, the
Det kommer like overraskende hver gang, men det burde ikke gjøre det. Da det en jury igjen, juryen som avgjør det hele. 11 viktige personer i Kristiansand, og du, Finn Oskar Olsen. Du har kanskje litt fortelle om vær i Kristiansand og sånn, før vi kom i gang. Ja, nå er vær i Kristiansand ikke akkurat så ille som det du ser på bildene nå, men vi har vinter, vi har litt overskyet av vær, og vi har et par minusgrader. Ok, men da skal ikke vi prate mer, vi får bare gå løs på den siste juryen sine poeng. Kom igjen. Ja, vi altså klar til å presentere de siste, og som du sier, de avgjørende poengene. Ja. Først melodi B til hverandre, ett poeng. Altså melodi B, ett poeng. Melodi C, go, go, 2 poeng. Melodi C, go, go, sa du 2 poeng? Jeg sa 2 poeng, ja. Ja vel. Da kan det skje mye rart her. Så var det melodi A, hemmelig drøm, 3 poeng. Melodi A, 3 poeng. Melodi H, dialog, 4 poeng. Melodi H, 4 poeng. Melodi G, snurra på barten, 5 poeng. Melodi G, 5 poeng. Melodi E, mange millioner, 6 poeng. Melodi E, mange millioner, var det 6 poeng du sa? Det var 6 poeng, ja. Ja, da begynner vel noe å avklare seg her. Ja, nå er det ganske snart. Ja. Vi skal gå videre til melodi D i samme båt, 7 poeng. Melodi D, 7 poeng. Melodi I, Malene, 8 poeng. Melodi I, 8 poeng. Melodi J, Trume, 10 poeng. Melodi J, Trume, 10 poeng. Og dermed er vel det meste sagt. Melodi F, Mitt liv, 12 poeng. Rolf Løvland kommer nok han nok. Kanskje han sitter nede og passer på Kate. Du skal få en liten blomsterkvast av meg, bare vent litt. Gratulerer! Siden, men det er like gøy hver gang det, altså. Hva er det med din melodi da, eller dine melodier, som får 77 mennesker i Norge til å synes at den bør vinne? Da er det bare ett svar på det, og det er Kate. Woo!
Og så var det Hanne da, fra Bobby Socks til tekstforfatter for Kate Gulbrandsen. Ja, det gøy. Jeg glad for at Rolf akkurat så sta som han så han ikke ga seg når han prøvde å overtale meg. Og alle gratulasjoner til Kate. Du glad for at du på scenen igjen? Jeg synes det fantastisk gøy. Jeg må si det veldig moro å være på denne siden også, og jeg... Ja, jeg har alltid litt vanskelig for å uttale meg i slike situasjoner, altså. Jeg synes det Kate sin tid til å si noe nå. Det bare, hun fortjener virkelig dette her, altså. Gratulerer, Kate. Tusen takk til alle dere her i Chateau Neuf. Det har vært et fantastisk publikum. Og jeg vil si tusen takk til alle hjemme i stuene som har fulgt oss under sendingen. Jeg vil ønske dere en fortsatt god lørdagskveld. Og starten på denne gode lørdagskvelden, den får dere nå. Kate Gulbrandsen en gang til med vinnermelodien Litt liv og Terje Fjerns orkester. Hva har jeg å si? Kan jeg våge å gå frem? Tør jeg møte dem? Har jeg nok å gi? Jeg må gripe sjansen nå.
Vi gratulerer vinnerne og takker alle som har vært med i årets norske Melodi Grand Prix.